Kan du ikke fortelle bare kjapt hvorfor du ikke spiller? Ja, jeg har fått en skade i hofta. Fordi? Fordi jeg har spilt fotball. Drillo ba meg gå på et løp, og når Drillo ber deg om å gå på løp, så gjør du jo det. Og da smalt det i hoften, og jeg har fått beskjed om å ligge unna all fotball denne sommeren. Knalltøft program for Vålerenga kvinner her, som allerede skal ut i sin tredje match. Har en flott seier da, og et tapp på Vålerenga kvinner. Nå møter de et sammensatt lag av NRK og TV2. Som har gått med spillere på lista her. De som starter er Kasper Wikestad, det er Karl Torp og Solveig Gullbrandsen. På papiret et veldig sterkt lag det også. Ja. Og Vålerenga-damene allerede med to tøffe matcher bak seg. Kanskje svakeste leder da, Kasper Wikestad. Se, han går ut i 100, kommer til å bli sliten fort. Ja, Wikestad der. Mener jo selv han var en habil fotballspiller i... Oi, her pangåpner Vålerenga kvinner. Det er en, se på den nydelige vendingen der. Ja, man ser jo svagt returløp av Kasper Wikstad der. Og så er det en åpning i forsvaret, og da sitter den. Ja, lekker scoring. Pangåpner Vålerenga kvinner som de gjorde mot kombinert. Skårer Wikestad. Slår kjapt tilbake der Spania. Og Kasper Wikestad, 1-1. Var det litt sånn der mål etter mål følelsen der da? Ja, det er Torp som kontrer. Ja, har det fortsatt Torp. Solveig Gullbrandsen. Disiplinert så langt, ligger egentlig bare bak og styrer her. Der sitter han! Den er frekk! Ja, lekker scoring. Nydelig scoring der. Ja, Vålerenga damer da opp i ledelsen. Ja, det er svagt forsvarsspill altså av sammensatte laget fra NRK og TV2 i spanske drakter, men det er lekker chip fram fra Torp til Gullbrandsen. 2-1 altså til Vålerengas kvinner. Likte nok ikke det der forrige tapet de hadde. Nei, men ut på her så er det en hel gjeng med eksperter som hadde høvlet over seg selv hvis de hadde kommentert. Endre Olav Osnes som har kommet inn, ja. Heldigvis for Spania. Pornopresten, som vi kaller den. Kvinner gjorde en viktig jobb der etter at de igjen var totalt utspilt. Spiller vel fotball på Kjelsås, Endre. Døper unger på... Tverlegger ned på streken og ut der. Årvold spiller han på, ja, selvfølgelig. Årvold tror jeg det er nå, ja. Nå er det enveiskjøring her, og det prioriterer jo ikke det defensive i det hele tatt, Spania. Fortsetter de sånn, så ryker de ut der. Det er jo pip åpen bak der, Erik. Ja, det er under enhver kritikk. Ser vi Kasper på sidelinjen, han... Har ikke noe å si til lagkammeraten sin heller. Så er det en taktikk å bare pøse på fremover. De må jo ha mål nå. Ser vi det åpner seg opp. Ja, igjen så blottlegger de seg. Nå klarer de å få snublet seg tilbake i forsvaret. Men de er på her da. De er nære ny scoring. Aggressiv i presse, Vålerenga damene. Så blir det et selvmål faktisk. Er vi sikre på at den var inne da? Det blir faktisk et selvmål, går i vante, se her, og der, og den er godt over streken, vi trenger ikke var en gang. Ja, dommeren signaliserer var, han vil ha var. Han vil ha var, vi har en var-situasjon her. Ole Herman Borgan, når vi kommer bort her, da må vi få spilt opp denne her om igjen altså. Her ser vi en. Vi er ikke i tvil altså, og denne, ja. Ja, den er jo en halv meter inne. Ja. Det er godkjent scoring. Godkjent scoring, ja. Nå er 2-2, er det ikke det? Var det ikke det? Det er så mye mål her hos mange kamper at jeg ikke skulle hatt kulerramme. Ja, fin av Osnes der, den er frekk. Og så er det bra forsvarsspill, altså. Det er jevnt og tøft her. Fløyk Torp nede og takler. Wikestad har kommet inn igjen og får pirka ballen unna til Osnes. Går ikke på den overstegsfinta.
spørsmålet, hvem det som orker mest her nå? Ja, ja, bra brudd igjen, Vikestad, Vikestad. Åh, jeg gjør en god jobb, jeg gjør en god jobb. Da kommer igjen spørsmålet. Kastet han seg ned for å blokkere, eller ramlet han? Jeg tror han falt. Jeg tror han falt. Dårlig balanse, Kasper. Et selvmål, altså. Da har vi sett det også, som Spania har utlignet på her. Og vi inne I siste minuttet, og så kommer skåringen. Det lekker. Det en lekker, lekker prestasjon der. Maren Hauge da, som setter på turboen. Kasper Vikstad, dårlig returløp igjen. 3-2. 3-2, vi godt inne I siste minuttet. 30 sekunder igjen her, Spania. Da det bare å satse fremover. Nå nytter ikke å være forsiktige. Ja, går ikke an å drive med en sånn tiki-taka-balltrilling bak her nå. Nå må Spania bare fremover. Se på skudd av Endre Olav. Ny ball inn med en gang. Ja, 3-2 altså til Vålerenga. England mot Spania. Og vi har 15 sekunder igjen å spille. Osnes nede I hjørnet her. Ja, fin ball av Gulbrandsen. Fin ball av Gulbrandsen. Og det bra fint av Karl-Erik Thorn. Det lekkert gjort da! Det strålende gjort med 6 sekunder igjen på klokka. Så utligner det til 3-3. Og det blir da sluttresultatet. Ja, den mest underholdende matchen faktisk så langt. Ja, helt klart. To gode lag, masse mål. Første gang VAR har blitt brukt I Norge. Det stort? Jeg har ikke sett den igjen, så jeg vet ikke om den var inne, men jeg vil gjerne se den nå. Ja, den inne. Ja. Den inne, det vi enige om at den inne at du ser det. Du der ser vi det ting man ser for VAR, veldig stor skjerm. Ja. Større enn dommerne. Jeg ser det vært hos UEFA, du veldig tydelig. Ja, ja, ja. Eller FIFA, du veldig tydelig. Men den veldig stor. Widescreen.